Mange lærere lurer på når de kan si at en elev har vist kompetansen sin. Altså, mange lærere lurer på når har de lagt opp til nok situasjoner, slik at de kan få et inntrykk av elevenes læring. Og da er spørsmålet, hva er egentlig kompetanse? Hvordan kjenner jeg en kompetanse? Hvordan beskriver kompetanse? Det er vanskelig. Hvordan kommuniserer kompetanse til elevene og foresatte? Det er superkrevende. Ja, å forstå det man lærer, og ikke bare pugge det, men faktisk også skjønne det. Enig. Og jeg tenker på det at ja, de skal både ha faktakunnskap. Ja, for det må de ha i naturfag. Det må være noe faktakunnskap der i bunn for å kunne ha den forståelsen. Ja, og jeg tenker det at faktakunnskapen er én ting. Det kan man liksom lese seg til å pugge. Og så kommer den kompetansen eller de ferdighetene som du må ha. Ja, for jeg tenker, for skal du kunne drøfte, argumentere og sette opp mot hverandre og sammenligne, så må du ha noe kunnskap i bunn. For det får du ikke til uten det. Men jeg tenker derfor blir det både og, for man må jo... Det der med å innhente den informasjonen, men å like mye bruke den i etterkant. Det er jo der man ser kanskje modenhetsforskjeller, og det er der man ser altså, der ser du forskjell i kompetansen da. Er det bare Tourette dere snakket om i dag? MS. Og der er MS-ene, ja. Dere så på filmen? Ja. Ja. Overgangen til kompetansebaserte læreplaner skjedde i 2006, og den nye læreplanen som vi jobber med nå, den er en fortsettelse av denne tenkningen. Og da gikk man altså fra å beskrive de forrige læreplanene, da hadde man en beskrivelse av innholdet som elevene skulle møte i undervisningen. Og så begynte man å beskrive utbytte av undervisningen, altså hva elevene skal sitte igjen med, og hvordan de selv skal kunne vise kompetanse på ulike trinn. Det å legge til rette for samarbeid på tvers av fagene, både knyttet til de tverrfaglige temaene i læreplanen, men også fordi at det er innenfor kompetansebegrepet, så er det blant annet en del ferdigheter som er jo gjennomgående, uavhengig av hvilket fag du har, og at lærerne i større grad ser på en måte nytten av det da. Kanskje elevene klarer å vise deler av kompetanse bedre i et fag de er tryggere på enn i et annet, og så skal det komme eleven til gode. Hvor tett kan lærerne være i forhold til å vurdere elevens kompetanse? Skal den være fagspesifikk, eller er det elevens kompetanse vi er ute etter? Elvira sin gruppe og Maria og Kevin. Dere hadde en ting som dere ropte på meg og sa fra om. Hva var det dere hadde skrevet? Alkohol kan skade nervesystemet. Så bra! Og det var ikke noen andre jeg så nå hadde. Hvorfor hadde dere skrevet ned det, Elvira? Fordi vi har om det i samfunnsfag. Ja. Dere snakket om det i samfunnsfag, og det har vi egentlig ikke satt opp som et punkt nå. Men fordi Elvira nevner det, så tenker jeg at det er noe dere absolutt kan få lov til å fordype dere i dag også, hvis dere har lyst til det etterpå. Bra innspill! Vi har diskutert det der med å drøfte i samfunnsfag og naturfag, for eksempel. Ja, og i norsken har vi skrevet fagtekst med naturfaget. Og det er klart det at det er jo ganske viktig for dem å se at det de gjør i norsken, det kommer også i naturfagen, særlig det med lesinga, det med skriftliggjøring. Men jeg tror kanskje det at vi har, hvertfall når LK20 kom, da Katrine liksom, hun pusha oss egentlig ganske hardt på det å gå inn i alle verbene. Hva legger dere i det? Vi satt jo på tvers av trinn, vi satt på tvers av fag, fordi at det kommer mye igjen av de samme ordene. Så at jeg tenker jo at vi har en ganske lik oppfatning, men at den kanskje vises litt forskjellig i ulike fag. Allikevel. Men det også er jo helt greit, for faget har jo også sin særegenhet. Det har sin egenart, og det vil være litt ulikt. Ja. Men at det allikevel er likt nok til at de ser en overføringsverdi mellom de fagene. Og muligheten til å ta med seg erfaringer du har gjort i naturfagen, at du kan ta den med deg inn at ok, her skal jeg drøfte, ja, men da har jeg jo lært at det innebærer sånn og sånn. Ja. Kompetansebegrepet i læreplanet, det er et bredt kompetansebegrep. Det inneholder mange verb. Og det er jo nettopp fordi at denne aktiviteten skal få en plass og komme til uttrykk. Ikke sant? Når man klarer å lage gode perioder hvor læreren er mye tettere på, og elevene kan veksle inn kompetanse mellom oss og fag, da, hvis læreren det klarer å samarbeide til. Ja, og at elevene møter det samme i de ulike fagene med de ulike lærerne. Ja, samme forventningene, og den progresjonen ikke minst. Ikke sant? Nå er vi på 9. trinn.
Hvordan dette på tiende? Når vi ser ferdighetene deres, for eksempel drøfting og ja, diskusjon, hvordan reflektere. Du reflekterer jo både i naturfag og i samfunnsfag. Kan ennå du gjøre det bedre i naturfag, du tryggere i det faget. Hvordan skal elevene få utbytte av det? Hva det vi vet fra om Alzheimer fra før da? Og det, man glemmer ting. Men det man kan vite er jo at dette er et konstruert av noen. Det noen som har laget disse definisjonene. Og dermed så er det igjen litt sånn at i praksis så flyter kanskje ferdigheter og kunnskaper litt inn i hverandre, heldigvis. Men analytisk så kan det være nyttig for både lærere og forskere å tenke på dem som adskilte.